Kristiansand, sommeren 1937. Moritz Rabinowitz går tur i Wergelandsparken ved domkirken i Kristiansand. Her stanser han en stund ved statuen av Henrik Wergeland midt i parken. Kanskje følger han Henrik Wergelands blikk videre opp over tretoppene. Kanskje tenker han i ærbødighet på denne dikteren som 100 år tidligere hadde skrevet og arbeidet for jødenes rettigheter. Tenker han på barndommen sin i Polen, på forretningen sine, eller på datteren Edith? Moritz Rabinowitz ble født 20. september 1887 i den lille byen Rajgrod, nordøst i den russisk annekterte delen av Polen. Omlag 70% av de 4000 innbyggerne var jøder. Her vokste Moritz Rabinowitz opp etter jødiske tradisjoner sammen med mor og far og tre søsken. På denne tiden var situasjonen vanskelig for jøder i det østlige Europa. De var utsatt for russisk antisemitisme og forfølgelse. Bare 14 år gammel dro derfor Moritz Rabinowitz for første gang til Norge høsten 1901. Norge var uten tvil et bedre land for en østeuropeisk jøde. Men på begynnelsen av 1900-tallet var det ikke uvanlig å kategorisere folk i raser, også i Norge, og jødene ble ofte plassert lavest på rangstigen. Rabinowitz bosetter seg etter hvert i Haugesund som driftig innehaver av en fin butikk for salg av skreddersydde dresser, frakker, sko og hatter. Etter noen år etablerer han filialer andre steder på Sør-Vestlandet, deriblant Kristiansand. I Haugesund får Moritz Rabinowitz og kona Johanna, datteren Edith, en liten ballerina og fars øyensten. Edith blir noen ganger med faren på jobbreise til Kristiansand. Da bor de på Ernst Hotel og går ofte tur i Wergelandsparken. Men Moritz Rabinowitz er ikke bare forretningsmann og familiemann. Han er også en bevisst samfunnsborger. Allerede da nazistene kommer til makten i Tyskland i 1933, skriver han avisinnlegg og holder foredrag der han advarer mot nasjonalsosialismen og antisemitismen i Tyskland. Og i løpet av få år forverrer situasjonen for de tyske jødene seg dramatisk. Moritz Rabinowitz fortsetter hele tiden å skrive avisinnlegg der han analyserer og kommenterer situasjonen i Europa. Den 1. september 1939 gikk Tyskland til angrep på nabolandet Polen. Dette ble starten på 2. verdenskrig. Krigen ble en katastrofe med enorme sivile tap. Den mest systematiske utryddelsespolitikken var rettet mot jødene. Da krigen var over i 1945, var omlag 6 millioner jøder drept. På hebraisk har dette folkemordet fått navnet Shoah, som betyr katastrofe eller ødeleggelse. Så hva tenker Moritz Rabinowitz der han står i Wergelandsparken i Kristiansand en sommerdag i 1937? Han vet ikke at 2. verdenskrig bryter ut 2 år senere, og han vet ikke det vi nå vet om jødenes skjebne. Men som aktiv samfunnsborger er han vel vitende om den nazistiske ideologien som er på fremmarsj i Europa. Han er ganske sikkert urolig for fremtiden. Hva skjedde videre med Moritz Rabinowitz?
Og var det andre jøder med tilknytning til Agder på denne tiden? Hvordan gikk det i så fall med dem? Var holocaust noe som skjedde også på Agder? Kile kartob, natati lachem, torati, alta azovu, et chaim hi, lamachazikim ba. Shameinu kekadem.